TV-hygge, TV-kos, TV-stol, TV-konge, TV-mat, TV-soffa, TV-unge, TV-mamma, TV-pappa, TV-gøy, barne-TV, Dagsrevyen, TV-gæren, TV-syk, TV-maga, TV-idiot, TV-drink, TV-flipp, pitt-vitt, kunstig nyre, kunstig hjerne, plastikkfitte, gummipikk, magasår, helautomatisk massasjestav. Hallo, hva synes dere om den feite introen? Det den første scenen i Lasse og Guy fra 1976, som forresten ble spilt inn på våren 1975. Jeg var bare 9 måneder gammel da, altså. Ja, jeg har jo dratt noen sånne replikker fra Lasse og Geir før da, masse filmer før. Det var en skikkelig sånn følgefilm jeg drev og tog fast forward og scrollet gjennom filmen en gang sånn i slutten av mai, eller midten av mai, eller et eller annet sånt. Det er ganske bra den altså, men nå har jeg lagt sånn skikkelig parodi da. Jeg har fått skikkelig parodikker, parikker. Jeg har fått sånn skikkelig sånn afro-krusehår da, med samme, omtrent samme farger som Geir hadde. Den kanskje litt større, men den helt grei altså. Og så fikk jeg ikke sånn ganske langt hår til Lasse. Det var litt lengre hår enn han hadde i filmen da. Men nesten samme farge. Ja, kanskje litt mørkere. Klærne var litt verre, men jeg fant den oppe på nettet. På Jack and Jones et eller annet. Det var ikke så gærent, men det ble sånn litt over 1000 lapper til sammen. Så var det at jeg ville ha tatt en halvann uke. Jeg har ikke fått det fra slutten av måneden. Nå er det forresten den 23. oktober. Det er litt lenge å vente, altså, så nå får jo filmen servert her på en rekende fjøl allerede. Så det er litt greit det da. Så jeg tog i filmene jeg fant, altså. Ja, ja. Det er jo jeg som spiller, ja. Selv om jeg liksom later som at de sitter nede i kjelleren og venter, da. Jeg skal jo ned og ta en prat med dem. Det blir sånn at jeg møter dem og prater med dem, og jeg har bygd litt på filmen, da. Inspirert av filmen, så har jeg dratt noen replikker som jeg finner på selv. Det er jo en parodi, da er det jo lov å bygge litt videre og spinne litt videre på konseptet, da. Så det er jo meg du ser hele tiden, og det er jo slik på alle filmene, det er bare meg du ser, altså, og alle statistene. Alle statistene, og er det ikke for i begynne sotter, altså. Åh, jeg har laget manuskript og greier, ja. Sorry at jeg ser på skjermen, liksom. Jeg ser jo på manuskriptet. Sitter her og later som jeg ikke har notert noe på forhånd. Så derfor er det, derfor blir det sånn, litt sånn rart, da. Ja, ja, nei. Jeg skriver aldri, nesten aldri manuskript på mine filmer, men det her er karakterskuespill da. Og det er perfeksjon, og ingenting skal overlates til tilfellighetene. Så det er greit jeg improviserer litt nå, men de replikkene jeg har tatt nede i gryta, nede i kjelleren, de var ikke mye improvisert. Det er kanskje bare litt grann, da, men av og til så må du, altså når du ramler av det du leser, og så må du bare finne på noe for å få en litt fin flyt og hente deg inn igjen, da. Ja, ja, ja. Språket i filmen, det er jo fra midten av 70-tallet her, men det var ikke så vanlig den gangen, altså. Folk var litt sånn sjokkert over. Det er ikke sånn folk i Oslo prater, da. Det er gatespråket, vet du. Ja, ja. Jeg sitter her og venter på meg, altså. Jeg håper jeg ikke stikker, da. Ja, jeg vil si litt mer om filmen, da. Før jeg går ned og hilser på den. Jeg har allerede spilt inn en scene. Jeg skulle spille en kjøkkenscene, men det er sånn vanskelig. For jeg får ikke lånt kjøkkenet til morgenen min, og så er jeg liksom kjeitet å få det inn på rommet her, også. Og så nede i trøa, der skulle jeg i hvert fall spille inn den der der de sitter og røyker en tjall i det forlatte huset. Og så tenkte jeg å spille kjøkkenscenen, for det er jo så fint pyntet med bordet og hengegardiner. Den scenen jeg lagde med The Crazy Chinaman, da, i den siste Chinaman-filmen.
Så har gått an som under fossen bråker, og så det kaldt, og vinden uler, og... Åh, nei, jeg tog noe for å fikse den her, da. Jeg har alltid vært en fan av Vam og Vennere-filmene, og jeg har sett de aller fleste. Jeg har en liste på 14 filmer som vi filmer så de har laget sammen, da. Jeg skal se alle etter hvert. Nylig sett Lasse og Geir. Det ikke så nylig, for jeg har skrevet en manuskript der for en par måneder siden. Og så så jeg rett etterpå det tause flertall. Jeg fant ikke den der hvem som bestemmer. Den jævla kul, altså. Skikkelig sånn i opposisjon mot samfunnet, mot det etablerte samfunnet, akkurat sånn som Lasse og Geir. Det corny, altså. Men jeg har sett den, da. Hva mer er det som står her, Den, ja, det tause flertall også med Torgeir Skjerven, som spilte Lasse i Lasse og Geir. Paradoksalt da, så det han som heter Geir, heter Lasse på ordentlig. Lasse Tømte. Det vet jo vi alle. Men han heter altså Geir i filmen, mens Torgeir Skjerven spiller Lasse. Jævlig bra spilt av dem begge. Forresten. Det jævlig mye bedre enn hva jeg klarer å spille, men det en parodi, det betyr ikke det blir noe bedre, det blir bare liksom annerledes. Parodiert, liksom. Står det sånn at det den første filmen de lagde sammen, da. Vam og Vennerø. Jeg har spilt inn på våren 1975, så kom den ut i år etter. Tidlig på året, tror jeg, var det 1976. Da jeg spilte den, så var jeg bare 9 måneder, et eller annet, altså. Ja, ja, nok om det, ja. Nok om meg, ja. Lasse og Geir fylte begge 22 år. Filmen ble spilt inn våren 1975. Nei, 20 eller 21 år, eller noe sånt blir det, kanskje. Jeg tror begge var født i 1954. Men jeg tror jeg skal forestille at de 19 år i filmen, for hun dama på sosialen. Sa at dere er over 18 år, men ikke myndige. Mellom 1969 og 1979 var myndighetsalderen i Norge 20 år, før den ble senket ned til 18 i 1979. Altså, før den filmen her da. Før 1969 var myndighetsalderen 21 år i nøyaktig 100 år, siden 1869 altså. Og før det var den på 25 år, i 250 år. Det jo en annen sak da, Lasse og Geir var altså trolig 19 år gamle i filmen. Det skulle forestille det var det, men det kunne vært 20 og fylt 21 i løpet av det året. Jeg vet ikke akkurat når de var født. Skal ikke det introen her bli for lang, da? Slik jeg forstod, så var jeg ferdig på videregående. Jeg var litt sånn rastløse. Det var på våren og sommeren stod for døra, og Lasse og Geir sluntret gatelangs. Hver dag var en utfordring for hva de skulle finne på å fylle tida med. De hadde tydeligvis litt problemer med å innpasse seg i det etablerte samfunnet, som de syntes var de streiteste laget, altså. De følte seg kanskje litt fanget i et samfunn som de selv ikke har vært med på å skape, og var i opprør imot det. Opprør imot alt og alle. De ville være frie og leve livet, men visste kanskje ikke helt hva de ville med livet ennå. Noe som forresten vanlig på den alderen, da. Jeg visste faen ikke hva jeg skulle med livet mitt når jeg var 20, og langt ut i 20-året. Men de ville ha det moro å leve fra dag til dag, fra hånd til munn, skulle jeg nesten til å si. Begge levde jo hjemme hos foreldre, mest av tida, da. Bortsett fra jeg rømte hjemmefra for å søke de urbane eventyr i Tigerstaden. Dette står om filmen på Wikipedia. Lasse og Geir er to småkriminelle, antisosiale, anarkistiske drabantguttbyer fra Bogerud i slutten av tenårene, som både mangler jobb, skoleplass og en mening med livet. Begge er i kraftig opposisjon til samfunnet, og skikkelig forbannet på det etablerte og alt som måtte lukte av borgerskap og dannelse. Tilværelsen er i ferd med å rakne for de to Oslo-guttene som er desillusjonerte og ute av stand til å tilpasse seg samfunnet omkring dem. Frustrasjon får utløp i flere hjelpeløse impulsangrep på voksenverdens
likegyldighet og tilsynelatende meningsløse tilværelse. I åpningsscenen på bussen til sentrum oppfører de så, så pøbelaktig at de ender med at de ender i karsotten. Filmen følger så guttene videre i tre døgn og søker, ikke helt uten humor, å forklare noe av deres aggresjon. Begge har også sitt å stri med på hjemmefronten. Geir med en alkoholisert mor og Lasse med en desillusjonert og far som tyranniserer familien hele tiden. Lasse ender opp med å bli kastet ut hjemmefra etter et sammenstøt med faren sin. Sammen gir de guttene seg ut på byen og begår småkriminalitet. Til slutt så møter de en kvinne som syns å forstå deres virkelighet. Før innspillingen annonserte filmduen i Dagbladet etter to gutter til titelrollene Lasse og Geir. Bare ett krav ble stilt til kandidatene. De må være i opposisjon til samfunnet vi lever i. Da filmen var under innspilling våren 1975, uttalte Sven Vam følgende under et intervju. Filmen Lasse og Geir skal gi folk de mest motstridende følelser. Jeg vil at de skal følge aggressivitet, kjærlighet, varme og hat. Jeg vil bombardere dem med inntrykk, og helst provosere dem. Får jeg fram det jeg vil, skal filmen bli sjeldent provoserende, men samtidig underholdende. Folk har et rimelig krav på underholdning. De betaler jo oss tross alt for å få komme inn på kinoen. Filmen er samfunnskritisk. Jeg prøver å skildre baksiden av det sosialdemokratiske medaljen, for å si det slik. Som vi så under denne middagen hadde Lasse en temmelig streng far, mens mora var omsorgsmenneske og bekymret seg over Lasse og hvor han var til enhver tid. Så husker jeg middagen, men faren bekymret seg mer for hvordan Lasse så ut og hva andre måtte mene. Altså, om Lasse spiste fint og fint nok med kniv og gaffelen, hvordan han holdt gaffelen og... Kunne ikke skade farens rykte om Lasse spiste ute blant folk. Jeg tror ikke han brydde seg så mye om hvordan hans sønn egentlig hadde inni seg. Bare folk omkring var fornøyd. Skrablekjæringene! Bare de var fornøyd, så. Ja, ja, så var det Geir da. Hans mor var alkoholiker. Hun maset på Geir og gå ned i kolonialen og kjøper pils til meg da. Åh, hun ble helt vild da han nekta. Ikke min feil at du drikker deg så drit at du må reparere dagen der på, sa før han gikk ut. Og faren hans var neppe noe bedre. Han ville jo bomme en tier av sønn for å få seg en morrapils. Jeg tror den her blir litt lang, altså. Sorry det, altså. Så er det litt så mørkt her, da. Jeg faen meg har kommet langt ut i introen da jeg ga opp, altså. Og måtte ta den på nytt igjen. Ja, det var ikke nødvendig av mye å si, altså. Nå skal jeg ta resten her, altså. Lasse og Geir hadde nok gått gjennom mye rart og lidd, og derfor blitt såpass opprørske, da. De var i opprør med omtrent alt og alle. De var nok anarkister, om ikke akkurat antikrister. Anarkister, ja. Anarki er undervurdert, altså. Det er en annen sak, da vi legger det litt til side. Det er greit nok det, men det var jo bøllete til tider. Som vi spesielt fikk se på den bussscena. Du leverte stadig feite replikker. Jeg synes det gikk litt for langt, altså. Skapte kvalme og utrivsel. Bussjåføren var jo på ingen måte for streng. Han ga dem en vennlig advarsel og ba dem om å roe seg ned noen hakk. Vi kan ikke sitte her og finne oss i slik, sa fruen foran. Går ikke an å ta med silkehansker på sånne typer? De ble provosert, tydeligvis. Det er ikke så rart, da. Det er ikke rart at sjåføren stoppet til slutt og tilkalte politiet. Da Lasse blotte seg, jo. Skal du se på kuken, kjæringfan? De hadde sikkert tatt noen pils før bussturen, og så tror jeg var ganske fulle. Men det går jo an å ha det moro uten å plage andre og skape utrivsel og kvalme. Eller kvalme og utrivsel. Nå er ikke jeg noen morrans høyborg, altså. Det vet dere. Men jeg tror de skjønte det etterpå at jeg har gått litt for langt, altså. Det var ikke akkurat mors lille englebarn. Mors lille englebarn, altså. Likevel var filmen akkurat slik det burde være.
med feite, uforglemmelige replikker som kom ganske hyppig, som erter ut av en sekk. Vi så jo de kunne være snille også. Geir holdt opp døra på T-banen for den gamle dama og fikk bli med. Begge fikk bli med. Men han ble palmet ut. Kan den som har sperret for dørene vennligst fjerne seg fra T-banen? Fjerne seg fra toget? Det synes jeg var litt dårlig gjort, altså. Herregud, han var snill og holdt opp døra for å gamle kjæringen skal komme inn. Selv da ble han palmet på huet revet ut, altså. Nå skal jeg spille i dressen, og så skal jeg sette sammen alt og få den på tuben, så kanskje den kommer i dag eller i morgen. Det går en hel dag med på det her, altså. Det er verdt det, altså. Jeg har sittet og hatt lyst til å lage den et par måneder nå. Det var å finne de parrekkene jeg fant til slutt, jo. Men ikke de klærne, men shit, jeg. Det blir jo bra, det blir jo filmen likevel, da. Kom da, så går vi nå og hilser på Lasse og Geir. Nå var det faen med deilig å slappe av litt, grønnesse. Lasse da, ikke sitt bare der og heng med jeipen da. Blir du ikke heller med å blåse feit stripe, så gir vi faen i hele jævelskapen. Jeg har det. Ja da, jeg har masse. Snart blir vi høyere enn himmelen. Hallo. Nei, dere sitter, altså. Ja, skulle vi ikke det? Jo, for all del. Dere er jo tross alt hederskjestene mine, jo. Skal du bare stå der og glane? Eller skal du slå deg ned forbi i øret? Ja, slapp av, da. Ikke vær så forbannet og streit, da. Kommer. Nå har jeg brukt ganske masse tid på å introdusere videoen her. Håper dere kan dra noen feite parodier. Jeg har også tatt med scenen av dere og går og gavler gatelems. Jævla streit, altså. Men skal vi bare gi full gass og kjøre på med neste scene? På butikken, mener du? Nei, den på bussen. Det er jo råeste scenen av hele filmen, jo. Det er kanskje litt vrien å få til, eller? Jeg er jo gæren. Den er for faen ikke lett å få til. Hvor skulle du tatt den, da? På skolebussen, eller? Har blitt jagget til gryta for lenge siden, altså. Ja, men kan dere ikke bare dra noen replikker, da? Lasse, hva var du sa til han fyr på veien til bussen? Men hør nå her, venn min. Armer og bein vokser så dritfort. Jævlig vanskelig alder, skjønner du. Og så var han streite fyren i setet rett foran dere. Hva var du sa til han? Ta den kjeft, da. Det er bra for deg, skjønner du. Kan ikke du ta den kjeft, da? Kona di kommer til å tro du har tatt LSD. Jøss, mann, det blir den trippen, altså. Ta den kjeft, da. Vær nå litt myk og ta den kjeft, da. Akkurat den strofa har jeg adoptert, altså. Lagt på litt. Jeg pleier å si. Ta den kjeft, da. Ikke vær så streit, da. Jeg er litt fullere og syntere, så sier jeg. Ikke vær så forbannet streit, da. Ta den kjeft, da, for faen. Ja, ser man det, ja. Det er liksom blitt en av gutta du kjørte han. Hvor gammel er du egentlig? Ja, for faen rekker jeg blitt 44, altså. Men jeg har ikke forandret meg særlig siden jeg var en par i 20'en og sånn. Halve livet mitt siden, altså. Jeg er den samme gamle rakkeren innvendig. Selv når aldringen setter inn og kroppen forfaller. Det er kanskje sånn utviklingsforstyrrelse der. Hvis du spør psykologen min. Ikke hør på dem, ma! De har glemt oss nær å være ung. Det snar de bare leser en haug med bøker. Har egentlig ikke fjerneste peiling på hva de babler om. Hver dag er en fest, ikke sant? Vær da litt myk og tar en kjeft, da. Ikke vær så forbannet streite. Det er jo faen medre, jo. Og jeg er ikke snavere enn jeg har tatt med en liten knert på innerlomma. Skål da, for faen. Skål for helvete. Og sikker på at jeg bare vann på flaska i kjartan. For å få det filmet til skorrekk, liksom. Å nei da, da er det sterke saker, altså. Snart blir det annen låt i pipa, skal jeg love deg, ass. Hva var det mer dere sa på bussen, da? Hei ho, hei ho, til arbeid skal vi gå. Tra la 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 la, hei ho, hei ho, hei ho, hei ho. Er du helt skjev, eller? Tenk på det, ja. Nå skal de hjem til sure skripper, dagsreven, vassende kjøttkaker og... Geir, hva var du sa til han streite fyren foran deg? Hvordan står det til oppi toppetasjen, da? Gjørma svinger bra, hæ? Prøv å tenke noen gang, du, da. Har du prøvd å tenke noen gang, spurte jeg. Faen, får du ikke til å åpne kjeften din en gang, eller? Det er kanskje like greit å droppe en i tenking, altså. For det blir dritsurt sjokk, altså. Nei, klapp igjen nebbe og sting gluggene, du, Jørgen. Det er mye enklere, vet du. En ting, altså. Bare gjem de forpurte fisehendene inne, ikke sant? Herregud, du ser jo ut som en nysatt bolle, jo. Gå hjem og ta deg en ronk! Og hva var han, sa han langhåret fyren? Han så tydeligvis hadde rukket fra seg og lært av sine feil og prøvd å bli litt streit. Hva var han egentlig prøvd å lære dere? Kan ikke dere kule ned litt, da?
Det blir bare faenskap. Det vet dere selv, ikke sant? Det var da Geir sa, er du liberal, din jævel? Så gikk han bare. Skjønte nok det ikke var så mye han fikk gjort. Så var det sangen da. Kan dere dra den, eller? Ta den. Blir vi ikke bannet på YouTube da? Jeg tror ikke det, altså. Jeg dratt råre strofer selv. Jeg har ikke fått noen streker enda. Dessen er den sangen viktig for konteksten, med tanke på det neste som skjer, ikke sant? Hva er det kul å dra den låta da? Det piffer opp videoen, altså. Ikke faen om vi skal, da blir vi bannet på YouTube. Det blir dritsurt sjokk, det. I verste fall da, så blir vi stilt opp etter veggen og meiene av VG's landsting. Nei, hold opp, for faen. Hva er det du har fått i pipa di? Har du røyka sokka til morra di, eller? Har du sniffa lynlim? Eller har du spist grøt med ryhypnol, servert av Linn Fylke? Du vet hotet Cæsar, husker du det, eller? Ja, jeg bare røyka en feit rev også. Blanding av nikotin og kokain og fleinsopp og hele driten. Skikkelig surt nikotinsjokk, altså. Nå er det like før du blir til Mickey Mouse, og Kjartan blir til Donald Duck, og malingen renner ned fra veggen. Og hva er det som skjedde videre på bussen? Det var vel da sjafferen stod på bussen og kom og bjeffet på oss. Jeg tror jeg husker sånn omtrent hva han sa. Det var noe sånt som, nå må jeg be dere være snill og sitte rolig, ellers blir jeg nødt til å be dere gå av. Dere må jo skjønne at dere kan ikke oppføre dere der sånn. Dere er jo ikke akkurat alene her. Ja, vi skal være snille, vi vet du. Snille som et helvete. Englebarn. Mors lille englebarn. Og så var det oppryttende kjæringen begynte å gnåle. Nei, jeg er så opprørt. At noe slikt i hele tatt er mulig. Det går da ikke an å ta med silkehandsker på sånne typer. Da ble du provosert, ikke sant? Men hva var det du svarte av? Det er sprengkåte damer i nærheten, mann. Hvor? Har du ikke peiling på å skreppe med hatten, da? Tenk deg hu på laken, da. Når du skiller de der melkehvite lårene sine. Det må du regne med strengt, altså. Hun tar den bare bakfra, helt sikkert. Alt for kå til å ligge stille på ryggen. 15 kilo fitte, minst. 15? Der må det minst være 30. Jeg mener, trusestrikken står jo helspenn, jo. Hva er det hun sa til det, ja? Vi skal vel ikke bare sitte her stille og finne oss i dette? Det må jo være et eller annet vi kan foreta oss. Hva skjedde videre? Det vet du akkurat like godt som oss, Kjartan. Prøv å tenke selv, da. Ja, det var da du slengte frem snabelen og sa, skal du se på kuken, kjæring, faen? Jeg sier, jeg husker det, bare gidder å tenke etter selv. Det var da vi klikket totalt og prøvde å hoppe av bussen i farta. Kjæringen ble helt hysterisk. Det er kanskje ikke så rart, da. For det stuntet var jo litt sånn over det topp. Det var da sjafferen tilkalte purken, var det ikke da? Det stemmer, det. Dere trodde ikke noe på ord, eller? Det ble jo sittende og bråket akkurat som før. Hva var det forresten dere sa til den gamlingen foran dere? Han der så pass ikke skiftig ut. Gutten vil bli til noe her i livet. Det sier du vel, da. Hvor mye tjener du i året, du og kamerat? 40 000? Stakars, han har sikkert tunge avdrag på fargefjernsynet sitt, vet du. Med kjæringen i på Kanarøyene til vinteren, så er ikke det så lett å få deg til å strekke til far. Sleik sjefen mer i ræva, så får du blomstervass i tid når du går av med pensjon. Så kan du gravere inn skjær når du begynte, når du sluttet. Ja, jævla fin den. Den er klassisk episk. Nå har vi brukt jævla mye tid på den bussen, altså. Var det ikke verdt det? Jo, jo, for all del. Kan ikke dere ta den scenen i det forlatte huset? Der du, Geir, drar den kjente replikken. Ja, ja, vent nå litt da. Ikke avslør den da. Er jo hovedpoenget. Jeg drar den i parret din. Tøffe tøffle, snur film. Skal jeg ha noe musikk nå? Nei, blås i det, ja. Blås i det? Mat jeg har noe musikk når den er påtent. Helst noe pakistansk eller indisk. Det er noe felemusikk fra Hardanger. Det hadde vært passe utfrika det. Kan ikke du ta snerp igjen, smell deg litt da? Du maser jo som et lokomotiv. Prat ikke, vet du. Gi folk av hasje, så blir folk av lykkelig. Aldri så liten klump i formiddagstimen på Stortinget. De hadde gjort utslag, det skjønner. Tenk deg den gjengen da. Vaser rundt pisseskje. Fy faen, det hadde vært utfrika sirkus, altså. Er det noe i veien, eller? Nei da. Kom her, da. Nei, har jeg sagt. Kom her nå, da. Ikke vær så sløv. Nei, jeg vil ikke se dere pelle vekk, da. Hva er det som faen, da? Jeg synes det ikke til helvete av skreppefang. Står ikke der og ser dum ut. Kom, Eva. Vi går. Jeg ser til å få med de feite beina inn og hoppe ned trappa.
Kom dere hjem til mamma, pappa, helvete snørrunger! Fy faen, snakk om kjip stil. Røyk opp skitten og gå. Vet da faen ikke hva et knuff er det skliene der. Kan jo hende hun hadde mensa, vet du. Ja, da kunne hun sagt det, da. Det er ikke så lett for hun å peile inn at du er kåt som en kanin, da vel. Men hva faen er de truer? Blir bydd på et blåss sånn uten videre? Herregud, jeg er ikke noen lydder som du får kjøpt for et påtenn, eller da, vet du. Det er ikke akkurat det jeg mener, vel. Skulle ønske vi kunne reise opp fra hele dritten. Jeg er så kjørt av den beinhåre stilen. Ja, men tror du det er noe bedre et annet sted, ja? Bedre? Jeg vet det faen, ja. Men da kunne vi like gjerne bli her. Det spiller ingen rolle hvor du drar. Det er den samme faenskapen overalt. Du kan jo i hvert fall møte noen kule folk. Jo, men det kan du her også. Ja, men det er liksom ikke på samme måten. Du, jeg tror ikke jeg kan dra hjem i kveld, ja. Har det skjært seg helt, eller? Har det far som gæren? Ja, det du ikke alene om. Fy faen, det så masse gærninger, altså. Gærninger overalt. Tyter inn og ut. Hva skal vi stille opp mot de folka? Fy faen! Tenk om VGs landsting for eksempel fikk lov til å bestemme. De hadde stilt oss opp etter veggen og meia oss ned, ikke sant? Der går det på maskingeværer i gården, altså. Kanskje er vi som gærne? Nei, ikke faen om det er! Helvete med hele greia. Fy faen at det kunne skjært seg så jævlig da. Folk står i kø for å pisse hverandre opp etter ryggen. Alle har det like jævlig. Det er vel noen som har det litt bra. Hvem da? De folka som sitter på toppen og styrer og steller. Tviler på at de har det noe særlig bedre. Da skjønner jeg ikke hvorfor de har styrt hele greia i det sporet vi er i nå. De er gærne, ikke sant? Fullsinnig sprø. De har satset på grisket, ikke sant? Grisket og dummet, altså. De har trukket folk der i TV-stolen, ikke sant? Gitt dem dagsdreven og detektiv med noen puttekull, altså. Tenk deg når folk er dopa på stoffet der, da. De glemmer å tenke selv. Fikser ingenting, altså. Tenk på folka mine, for eksempel. De har gått rett inn på forretningsfolkas definisjon av lykke, altså, ikke sant? Er det noen som ligger sosialt dårlig an, så er det i folka der, altså. Men like forbanna. Så står de der med begge beina nede i bilstandskreuten. Skjønner du, eller? Fy faen. De tror de får det dritfint når de fordømte oljeinntektene kommer, liksom. Noen ganger får jeg lyst til å bare gi opp og strette imot. Og bare bli sugt opp av et eller annet. Hvordan da, mener du? Ta en streit jobb, lukke øya, late som ingenting. Er du gæren? Det er alt for sent, skjønner du ikke det? Du kan ikke viske ut noe du allerede fått på hjernen. Skal du klippe håret, kanskje, og bli bankbud og sånn? Slenge på deg kornelfløyeljakke og ta den stilen, ikke sant? Har ikke det vært litt kult, da? Kunne skaffe meg sånn dokumentmapp og stresse rundt i byen? Late som en due i perringstida. Ja, det ser du. Det ligner jævlig mye på originalen, altså. Dere har ikke akkurat forandret dere så mye på hvor lenge jeg er, da. 43 år? Ja, da var du knapt født, Kjartan. Ja, jeg kan ha vært 9 måneder et eller annet. På våren 75, da var dere bare rundt 20 år, ikke sant? Da må dere være rundt 64 år nå. Ikke faen om vi er! Ser vi ut som besteforeldre, eller? Hvordan har det seg at dere holder dere så godt, egentlig? Har dere funnet ungdomskilden, eller? Ja, det har vi faktisk. Er du ung til sinns, så glemmer kroppen å følge med. Da spiller det kanskje litt rolle at dette er en parodi, ja. Det er jo egentlig du som spiller oss, ikke sant? Nei, nå får du faen meg i det. Parodi. Det er ikke noe parodi. Hva har du fått i pipa, eller? Har du røyket sokka til morra di, eller? Ja, det var liksom min kommentar, da. Men det hadde blitt jævla dritsurt sjokk, altså. Kjartan, for faen! Ja, hva er det? Kan ikke du være litt streit og rive inn en øl på byen, da? Eller har du tenkt vi skal bare sitte her og tjate? Jo, jo, for all det. Har en hel kasse øl i kjøla. Det er ikke akkurat byen vi skal til nå. Det er sånn brun bule ned ved Trøelva, med jævla sliten klyen til. Den er så brun at den nesten er svart. Kan ikke vi ta her på gutterommet mitt, Kjartan? Jo, jo, for all del. Vi kan godt gå på gutterommet mitt. Vi kan godt gjøre det litt enkelt, altså. Borte bra, men hjemme best. Så tar vi oss en rev og hører på oss i. Råfeit deal, altså. Stikker opp med en gang, eller? Har du bare tenkt å sitte her og være streit, eller? Nei, kom, så går vi, ja. Jeg tør som en forbannet helvete selv, altså. Du er faen med kamerat, altså, Kjartan. Kom, så går vi for helvete. Dritfett, altså. Går du med en gang, altså? Ja, det må jo nesten være sånn, altså.
Kommer altså, stikker vi for faen.